Takk, president. Barnehagen utgjør en viktig del av oppveksten for mange barn i Norge. Fremtidens barnehage må bevare og videreutvikle det beste av vår barnehagetradisjon, der barn får lov til å være barn, og hvor barn blir stimulert til eget utvikling. Jeg har tidligere gitt statsråden ros for Norges omfattende barnehageutbygging. Om lag 97% av alle barn har gått i barnehage før de begynner på skolen. Det Høyre er bekymret for, er at arbeidet med innholdet i barnehagen og kvaliteten nå helt har stoppet opp i prosessen å oppnå full barnehagedekning. Økningen av antall førskolelærere på dispensasjon og ny forskning som viser at barna viser tegn til mistrivsel og står i fare for skjevutvikling, er noe av tegnene på at vi ikke kan være tilfreds med tingenes tilstand. Likevel vet vi at de fleste foreldre er veldig fornøyd med barnehagetilbudet, at mange barn har fine barnehagehverdager, men likevel, det er en stort ansvar som nå pålegger oss politikere å sikre at kvaliteten til ungene blir god, og at barnehagene i fremtiden ikke kun blir en oppbevaring av barn, men gode og innholdsrike barnehagedager for ungene. Høyres utgangspunkt er at alle barn er forskjellige, og det finnes ikke noe fasit på arbeidet med kvalitet og utvikling i barnehagen. Dagens mangfold av barnehager og barnehagetilbud viser dette i praksis. Høyre er opptatt av å bevare mangfoldet i barnehagesektoren fremover, ved å sikre god utvikling og forutsigbare rammer for både de private og de offentlige barnehagene. Høyre er bekymret for de mange uklarhetene forskrifter om likeverdig behandling, og vil nå at barnehagene må sikres like vilkår. Det får vi også nå tilbakemelding hver eneste dag for veldig mange av landets kommuner, som er veldig bekymret for at det er veldig vanskelig å ta stilling til og følge opp alle de endringene som regjeringen nå gjør på barnehagesektoren, etter at de har overført barnehagene til kommunene. Barnehagene muliggjør kombinasjon av arbeid og familieliv, og det er i dag tilnærmet full barnehagedekning etter regjeringens definisjon. Men i verste fall så er det jo sånn at barnet er nesten 2 år før de er sikret rett til barnehageplass, sånn som det er i dag. Derfor er jeg glad for at Høyre sammen med de andre opposisjonspartiene har tatt til orde for mer fleksible barnehageopptak. Alle vil vi ha bedre kvalitet i barnehagen, men kvalitetsbegrepet favner vidt. For Høyre er god kvalitet i barnehagen kjennetegnet av trygge barn som blir stimulert til egen utvikling. Barnehagen skal stimulere barnas naturlige utvikling og nysgjerrighet innenfor språk, motorikk og sosial kompetanse. God kvalitet i barnehagen avhenger av de som arbeider i barnehagen, og deres totale kompetanse til å gi barna en god og trygg ramme for sin utvikling. Barnehagen skal være med på å gi barn en god barndom i samarbeid med familiene. Det er Høyres utgangspunkt. Det er mange måter å jobbe med kvalitet i barnehagen på, men det viktigste er dem som arbeider i barnehagen. Derfor har Høyre, både i dette forslaget og i vårt alternative statsbudsjett, foreslått tiltak og penger som vil gå til å styrke kvaliteten på de ansatte og i barnehagen for øvrig. Det er et stort savn at regjeringen ikke gjør mer i forhold til etter- og videreutdanning, og sørge for at kvaliteten blir bedre i barnehagen. Men Høyre følger opp forslaget vårt fra i fjor med en massiv satsing på etter- og videreutdanning av dem som arbeider i barnehagen. Gjerne etter modellen av kompetanse for kvalitet som statsråden skryter av for skolen. I Høyres alternative statsbudsjett så bevilger vi 100 millioner kroner mer til å styrke kvalitetsarbeidet i barnehagen. Til saksordfører sine merknader om språkkartlegging så har jeg behov for en oppklaring. Representanten Vågslid har jo helt rett i at det blæser en høyrevind over landet for tida. Det er jeg glad for at representanten har fått med seg. Men det er synd at representanten ikke har fått med seg debatten om språkkartlegging, og hva også Høyre har sagt, og derfor så må jeg oppklare det. For når regjeringen fremmet sitt forslag om kartlegging i barnehagen, så var det sånn at Høyre da ønsket at kartlegging av barn, det skal skje av alle barn, ikke bare dem som går i barnehage.
Og regjeringen må også ta inn over seg, og regjeringspartiene, at det noen barn som ikke går i barnehage. Og da er det også viktig, ikke minst å sørge for at de fanges opp, sånn at når de begynner på skolen, at de har mulighet til å kunne snakke norsk, og muligheten til å bli fanget opp og gitt hjelp. Presidenten antar at representanten Hofstad Helleland hadde til hensikt å ta opp de mindretallsforslag som Høyre er med på i innstillingen. Det stemmer, president. Da er det registrert.